Det er ikke rettferdig i det hele tatt. Du kan ikke gi inn så mye power-ups, altså. Det er ikke rettferdig i det hele tatt. Slutt å spamme det. Vet dere hva jeg har vært igjennom, eller? Orker ikke det driter ned seg med PK Fire bullshit, altså. Akkurat slåss mot en jævla urettferdig bokser. Jokser og hele pakka. Kan dere bare gå ut? Ut. Der, ja. Åh, jeg håper virkelig ikke at jeg er nødt til å ta alt sammen, altså. For det der... Hadde jeg hatt en boksesekk her, så hadde den fått virkelig gjennomgå nå, altså. Ok, vi er nødt til å bytte Spirit. Nei, Spirit Fighter. Se hvem er det vi skal... Jeg synes jeg gjør det greit som Bowser. Bowser, ja. Prøver Bowser. Litte granne. Nei, jeg håper for Guds skyld at jeg ikke er nødt til å slå den Lil Mac-fitta der, altså. Åh, for det var ille. Det var skikkelig ille. Ut med deg. Kaste item på deg. Jeg prøvde i hvert fall. Oh, what the f... Var det noe vits å ha noe cutscene for det greiene der? Det var ikke så badass. Det var ikke badass i deltatt, faktisk. Ah, den hoppet jeg rett i. Det var veldig dumt av meg. Mye... Åh, damn! Au! Bare å spamme nå, ass. Åh, seriøst, de får så mye ekstra shit! Åh, for helvete! Åh! Jeg tenkte jeg skulle bli ferdig med resten i dag, men hvis det er så mye... Hvorfor måtte det være enda en ekstra verden, eller hva du skal kalle det her nå? Kan jeg spørre om det, Nintendo? Hvorfor måtte du... Nå skulle jeg bare defeate han Dark Lord-duden, og så var det over. Det var de som liksom skulle være storyen her nå, men nei da, nå skal jeg... Nå skal de tydeligvis ha en fight som jeg skal blande meg inn i. Fordi... Det var alltid ikke med at jeg beseiret begge to. Fuck off! Åh... Seriøst. Æsj. Æsj, slutt! Nei! Ut! Jeg blir ikke launchet i det hele tatt av en sånn stygg liten metallfitte.
Jeg bomba. Nei! Du fortjener ikke å vinne nå. Heldigvis er du langt borti der. Det er helt greit. Å, faen. Nei! Hva var det? Å, det er unna. Ja, bare kill nå, please. Ut. Å, jævlig, det var... Hva var det for en slags... Daven, det var en spesiell... Hva fader heter det? Final Smash? Den tror jeg aldri har sett, og jeg trodde det er bare så stor gigabase, og så kunne jeg gå rundt og herje, men... det skjedde ikke, gitt. Mamma mia. Hvis allies KO de, ja, selvfølgelig, er det Peach jeg... fucking Peach jeg må beskytte. Kan du slutte å hoppe så jævlig? Hallo? Kan du hoppe ekstra høyt, eller hva faen skjer? Slutt å hoppe så jævlig! Åh, yes, Peach gjorde noe! Hun slo faktisk tilbake. Det var ikke sånn at hun bare sprintet vekk, liksom. Nei, så ble det enda rask. Du er rask fra før, da! Bitch! Åh, nice, Peach. Bra at du faktisk gjør litt nytte av det. I stedet for at du bare blir kidnappet hele tiden. Bowser Wedding, ja. Ja. Faen, hvor er det fra? Er det Odyssey, eller? Aldri sett det med disse wedding... Kanskje det er sånn Odyssey slutter da, til de gifter seg, jeg vet ikke. Hvor mye greier har vi igjen nå? Jesus. Løpte jeg nesten rett inn i. Au, fuck. Au. Og så har du selvfølgelig så jævla mye med HP med, da. Og selv om jeg treffet deg jævlig mye med den greia nå, så spiller tydeligvis ikke det noen rolle. Åh. Åh. Yeah! I don't give a fuck. I got the... Åh, selvfølgelig får du noe sånn og gjør det dårlig. Gratulerer, du skal få noe ekstra power shit. Det er så jævlig typisk. Nintendo! Hva er det her for noe piss da? Stopp! Stopp, du fortjener ikke å vinne nå. Et slag til, sånn. Åh, det er Mario Party 9 flashbacks egentlig. Du gjør det her var hele kampen, hele brettet. Så da gir vi deg belønning rett før slutt, at du får 10 stjerner, og så plutselig får du magisk førsteplassen. Det er helt rettferdig det. Oh my lord. Nei, jeg som sagt håper... Nå bare tenker jeg på det at jeg er redd for at jeg må slå om Little Mac også, men jeg håper virkelig ikke at jeg må det. For det går ikke. Det går ikke, rett og slett. Jeg kommer til å miste... Mine fulle fem, eller hva jeg skal... Jeg kommer til å miste... Jeg blir lagt inn på psykisk institutt, tror jeg, hvis jeg må gjennom det greiene der. Oi, oi, oi. Det er noen som er vanskeligere enn andre her, da. Det er noen Legend Spirits, og så er det noen Support Spirits. Det er liksom litt forskjellig vanskelighetsgrad på noen greier her. Det var et eller annet her. Duser sikkert for Poison. Nei, men hadde jeg ikke en sånn egen som remove av det, ja? Nei, det var kanskje ikke Poison. Skal vi ha en som fullstendig remover, for det er Reduced jo bare. Jeg må ha noe som remover. Immunity, ja. Oi, damn, nå trykte jeg på noe feil. Fuck. Jeg trykte på noe feil. Hvor ble du av?
Reese Last Use, da skulle den poppe opp her da. Fuck, der. Sånn. Reduce jump power. Å faen, jeg hater det stamina pisse. For de starter alltid med 40 mer enn meg. Faen altså. Oh man. Oh. Nå ble jeg litt launch i hvert fall da. Han reagerer på slagene mine. Det hjelper i hvert fall litt. Nå dritten ikke de gjør det, skjønner du? Ah, fuck you. Åh, oh, damn! Nei, du skulle smake det. Bitch. Åh, oh, dropkick. Aha! No. Hold on, da. Smake det! Nei! Ah! Smake det! Nei, åh, oh, jeg trodde at skjolden hans ble ødelagt. Au! Ah, nei! Yes! Avslutter med smak ræv. Deilig. Garon. Oi, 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 oi. Fytti helst ikke, det her er ikke lett, ass. Ok, vi prøver å bli veien inn til de, da. Time battle. Er det en som bare prøver å komme til å prøve å holde seg unna meg? Spesielt hvor mye tid vi får, det er en jævlig rask Greninja, og det er team også, fuck. To minutter. Åh, helvete. Tok jeg tre stykker samtidig nå, eller? Det tror jeg gjorde. Vi har ikke tid til å grabbe nå. Dæven, det gikk jo. Det gikk kjapt. Sier ikke nei takk til det. Åh, fy fader. Hvor mange matcher har vi vært igjennom nå? Og jeg har ikke tatt opp mer enn en time. Det er bare en time lang cirka den sesjonen her nå, men det føles som jeg har tatt opp i to eller tre timer. Bare den Little Mac-kampen har sørget for det. Oh, what the fuck? Igjen så følte jeg ikke med. Jeg trodde det bare var en, men tydeligvis var det flere. What the fuck? Nå skjer det mye greier. Det er ikke timet det heller, så da faen. Oh, damn. Oh! Oh! Nei! Ikke grem meg. Det er fortsatt korona! Slutt! Ah! Og gratis hit. Dropkick for the win! Jeg digger det dropkick-movet til Bowser, ass. Naked Snake? Da tror jeg ikke vi vite hva enhanced-versjonen er, for da er han sikkert faktisk naken. Han var ikke så veldig naken der, heldigvis, men kanskje hvis du enhancer han, så skjer det. Hemmelig sånn easter egg-greier. Hva er det som er her, da? Dark Samus? Ja. Kan prøve. Win the battle to awaken the fighter. Shell to the face. Snartittartittittai. Men nå tror jeg vi kommer oss opp til Crazy Hand, tror jeg. Ja. Nei. Ok, da prøver vi. Jeg håper bare jeg skal ta to sånne Master Hands eller sånt nå, så... Jeg håper ikke jeg nødt til å slåss mot de fuckings bossene igjen, altså. Men jeg er redd for det. Jeg er redd for jeg må det. Det er stygt å peke! Og... Edderkopp!
Dropkicku. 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 No. Hater den, ass. Bam. Åh, ok, det var Crazy Hand. Hvis vi mer klarer å bli veien bort til Master Hand da. Nå ser vi om det skjer noe nå generelt. Jeg håper det at det bare er et par Master Hands og Crazy Hands, og så... Er det over eller noe? Jeg vet da, fader jeg. Ja, for da ble du skadet. Å, helsike. Agents of Light have appeared. Okay. Fearing the spirits of darkness has increased the light's power. Kom det greien igjen. Men hvordan det jeg... kommer meg til den Master Hand-greien, for jeg regner med at det er et par av de jeg må slå. Og det var vel Lil Mac her oppe som stod i veien for meg, tror jeg. Bare prøve å gå rundt, bare for å se, for det Lil Mac var her, kanskje? Her var Lil Mac. Og det sier jeg bare nå. Vi kan komme oss inn der også. Baby Mario. Ja, det gikk jo kjapt. Can be enhanced at 99. Ja, stemmen av battle igjen. Åh, jøss nå, jeg er faktisk mer HP enn det motstanderen hadde. Det er ikke dårlig. Jesus. Ja. Miffa eller Mippa?